Dette da i realiteten mitt første reelle oppdrag som samferdselsminister. Og det jo ikke det fordi at det kun en ny kirke. Og KrF tenkte at her må vi være. Samferdselsminister Knut Arild Hareide tok første spadestikk i januar i fjor. Da markerte vi den offisielle anleggsstarten for utbyggingsprosjektet Nytt dobbeltspor Nykirke-Barkåker. Nå, et år senere, fremdriften godt synlig, både fra bakken og fra lufta. Blant annet her ved Bollerudskjæringa, hvor vi sprenger plass til det nye dobbeltsporet. Togreisende som har passert her i det siste, har sikkert lagt merke til konteinerne som plassert langs sporet. De står her som en sikkerhetsbarriere mot området vi jobber i. Det nye dobbeltsporet skal herfra gå i en betongtunnel under E18. Det derfor vi har lagt om motorveien, slik at vi kan bygge tunnelen. Denne omkjøringen nord for Kopstadkrysset ble tatt i bruk i desember. Fra Kopstadkrysset går anleggsveien nordover langs E18 under motorveien og opp til Bollerudskjæringa. Det ikke få anleggsveier som bygget i forbindelse med dette prosjektet. Mer enn 22 kilometer med midlertidig vei strekker seg nå gjennom anleggsområdet. Ved Kopstadkrysset har en riggplass kommet opp. Det spuntet og gravd ut for å gi rom til betongtunnelen. Sammenlagt har entreprenøren satt ned nesten 10 000 kvadratmeter med spuntnåler i løpet av det første året. Og vi har flyttet mer enn 360 000 kubikkmeter med løsmasser. Anleggsveiene går videre sørover i retning av Skottåstunnelen. Ved Skottåstunnelens nordre portal forskjæringen sprengt ut og fjellet sikres. Drivingen av denne tunnelen startet ved et ferslag nord, hvor rømningstunnelen nå ferdig sprengt ut. I løpet av det første året har vi sprengt mer enn 420 000 kubikkmeter fjell. Inne i tunnelene jobber vi også døgnet rundt, blant annet med å sikre tunneltak og vegger med sprøytebetong og bolter. Hittil har det gått med nesten 29 kilometer med fjellbolter og 1200 kubikkmeter sprøytebetong. Det nok sprøytebetong til å fylle omtrent 7500 badekar, om man skulle ønske det. Her på Viulsrød finner vi hovedriggområdet med kontor og boligbrakker. Riggplassen her en av flere riggområder på anlegget. Og hadde man lagt alle ved siden av hverandre, ville det vært plass til rundt 14 fotballbaner på dette området, uten tribuner. Riksvei 19 midlertidig lagt om. Vi har bygget en ny rundkjøring med blant annet ny innkjøring til Knutstadveien. Sør for riksveien begynner det fremtidige stasjonsområdet å ta form. Videre sørover mot Tangsrudmarka skal dobbeltsporet gå over Solerødveien og inn i Gråmunktunnelen. Forskjæringen i nord står klar til gjennomslag fra sør. Her sør for Gråmunktunnelen det et nytt riggområde, der herfra tunnelen drives mot nord. Første salve gikk her i august, og det blir, om alt går som det skal, gjennomslag i tunnelen før sommeren. Videre mot sør kan man se jernbanetraseen ta form og strekke seg mot det eksisterende sporet ved Barkåker. Her vil det nye dobbeltsporet koble seg på i 2025 og sørge for at det blir dobbeltspor hele veien fra Tønsberg til Oslo. Det vil gi mulighet for høyere fart og flere avganger, slik at enda flere kan ta mer tog.